Yes, her er vi i runde tre. For det øyeblikket er vi 1-1 i dagens Legacy Cube. Og vi er on the draw, og vi ser på en grei keep. Suspender Ancestral, og så har vi Manowar, Sower, Moldrifter. Keep. Motstanderen vår brukte litt tid på å komme på plass. Legger en Battlefield Forge, som tyder på litt agro, kanskje. Ingen Mondrops, det kan vi like. Venstre er heller ikke en dårlig draw. Nå kan vi spille et veldig godt tempoplay med både Manowar og venstre her. Chandra, ja. Den er god. Så går vi for Finkel eller går vi for Manowar her? Jeg tror vi kanskje begynner med Finkel. Siden han har gode blokker på Chandra her nå. For det er vel en rimelig sannsynlighet for at han klarer å flippe henne på denne turen hvis vi ikke blokker. Så er det ikke helt krise om vi mister Finkel heller. Greit nok. Da flipper i hvert fall ikke Chandra. Burde kanskje gått for Manowar i stedet når jeg ser på det nå. Men vi kan uansett venstre opp Chandra. Og jeg trodde det var damage til player. Aha, ja, da hadde definitivt Manowar vært et bedre play. Men det går fint. Full kontroll. La oss venstre på upkeepet. Her kommer Burns-pelsa. Det vi tar fire vi. Det er ikke noen grunn til å begynne å banse land her. Vi bare kvitter oss med Chandra. Flamewake Phoenix, ok. Tid å trekke litt kort, da. Her var det litt av hvert, inkludert en pact. Så hva nå? Manowar for å bounce Phoenix. Sower for å stjele Phoenix. Tap ut for en Moldrifter som kan blokke Phoenix. En del muligheter her. Tror vi skal være mest maneffektive. Se på discardet ett kort nå. Det tror jeg vi kan tåle. Tror også vi kan tåle å slå med venstre her.
Så jobben vår nå er egentlig bare å sørge for å ikke ta mer skade enn nødvendig. Og så grinde han ut. La oss diske en island. Han er på 5 kort i hånd. En av de kjenner vi, det er Chandra. Pakter vi denne her? Nei, jeg tror det er greit. Hva med Chandra? Hvis vi pakter Chandra, så må vi tappe ut neste tur. Nei, jeg liker mye bedre en land Manowar-linje. Eventuelt også Wurmcoil. Jeg tror vi bare slammer Wurmcoil her. Gå til 7. Ja, Firecraft er det vanskelig å kontre. Så vi får ta 4. Helix derimot kan vi kontre. Så la oss la han resolve triggeren sin først. Slår vi med begge, eller slår vi med bare Wurmcoil? Han har flashback firebolt for venstre, så jeg tror kanskje det er like greit å bare slå med begge. Han får flippa Chandra uansett, men vi går opp til 8. Så slår han inn for 4. Flashback firebolt, target venstre. Flipper Chandra, det er da 5. Og så 6-7. Og vi er på 8, så da går vi til 1. Vi kan flashe inn snapcaster òg, faktisk, og blokke Chandra. Det er bra. Det liker jeg. Da kan vi også flashbacke Pact of Negation, eventuelt. Så det ser ikke så gærent ut, dette her. Det holdt ikke for han. Og han viser to land på hånda. Så bare la oss se på det nå. La oss si at han har en rød spill, så at han slår da med begge. Det er 4. Så kaster han ja, han burde da flashbacka Firebolt, targeta venstre. Untapper Chandra, tapper Chandra, flipper Chandra. Pinger oss. Det er fortsatt ikke noe lys situasjon med tanke på at vi sitter med Wurmcoil, men da er vi på 1. Hvis han targeter oss med Firebolt, da er det 2, 4, 6.
Og så trenger han en også syv med Chandra. Nei, la oss ikke spille hans spill for han, vi spiller heller vårt spill for oss. Så rød-hvit, agro-burn-ish. Er vi her for noen fattis, eller? Skal vi se. Kan kanskje senke kurven vår litt. Show and tell. Og så slenge inn en ulamog for value. Verst at jeg har litt lyst bare for moro skyld. Jeg tror ikke det er spesielt bra, men hva skal man gjøre? Force Spike virker ikke kjempebra mot han, så jeg tror kanskje vi kan kutte den. Ta en Talran kanskje. Finkel er heller ikke helt på topp her. En liten del av meg som har lyst til å sånn semi-konvertere til et show and tell-dekk, bare for å prøve å ta han på den måten. Men jeg tror egentlig ikke at det er så lurt. Cyclonic Rift, da kan vi se på å kutte her. Ja. Jeg kan ikke noe for det. Jeg liker Frost Titan, jeg. La oss prøve sånn her. Jeg tror jeg sideboarder som en løk akkurat nå, men det får så være. Ta en slurk vann mellom slaga. Ja da, dette her ser fint ut. Motstander keeper også 7. Vi har Manowar inn i Talran, og etter hvert da inn i Frosty og Khonsi keepers. Ikke noen one drop da. Fint. Det var en god top deck. Ikke noe 2-drop heller. Fantastisk. Skal vi ikke være like dumme nå hvis det er tur 3 til andre? Nå, ikke at vi har muligheten heller, men da skal den bare bounces opp med Manowar umiddelbart. To skade til oss. Den er god. Skal vi følge med på scryen hans også. Topp, bunn. Gouger. Den skal vi bounce. Tempo. Purphoros? Hva for slags opplegg er dette her da? Ja. Så Bitterblå som kunne vi nesten vurdere til å ta ut på grunn av liveflossen, men kanskje vi bare spiller den her? Eller spiller vi Talrun? Jeg tror kanskje vi spiller Talrun, ja. Så ser vi jo nå på en Ancestral som kommer av suspend neste tur. Da vil vi få en trigger på Talrun. Så kan vi kanskje trekke oss inn i flere ting, ikke det nei. Hvis burnen går på creaturene våre i stedet for på oss, så er vi takknemlige. Gouger tilbake, eller? Ja. Pumper devotion for oss så det holder. En liten sjokk til oss for ETB. Cast Visions, trekk Gas. Draget oss selvfølgelig. Ja, det var ikke så verst.
Skal vi bare gå for en mølldrifter og begynne å diske, eller skal vi se, vi kan spille Bitterblossom og Shadow Mage. Tror det er greit. Så neste tur så kan vi slamme Frost Titan eller Consecrated Sphinx. Mulig at det er litt sånn mildt suicidalt å gå for Bitter Blossom her. Vi skal ikke blokke. I hvert fall ikke ennå. Så jeg tror vi bare smekker inn for to. Så er det motstanders tur. Så har vi da Consecrated Sphinx eller Frost Titan for å blokke Gouger fra neste tur av. Han er allerede på tre kort. Nærmer seg full devotion for purre for oss, så jeg skulle likt å få Gouger vekk fra bordet. Vi kan eventuelt prøve å holde en av de nede med Frost Titan. Helt i orden at han bruker en burnspill på Finkel der. Også en pump fra Purr for oss, tror jeg det var som skjedde. Vi får nå Chump Blocks for Gouger for Days. Der har vi Frosty også, eller Consecrated. Så hva liker vi best? En devotion unna. Men da kan vi blokke. Så jeg tror vi bare går for Frost Titan. Så holder vi Gouger nede enn så lenge. Slår med Manowar. Ingenting. Der er Wurmcoil, og det burde være kroken på døra. Vi ser om vi får lov til å gå til combat her og slå. Holder bare Gouger nede, vi. Så vi bare kaster Wurmcoil. Char oss. Ok. Vi kan bare være død til burn her. Det tror jeg ikke vi får gjort så mye med. En fireblast, så dør vi på upkeepet. Ja, her dør vi på upkeepet, ja. Faktisk. Vi får ikke kontra den, og så dør vi til vår egen bitterblossom på upkeepet. Da går vi til game 3. Tror kanskje vi ser på å kutte Bitter Blossom. Kan ta inn Cyclonic Rift igjen. Altså, de creaturene han spiller er litt sånn sidrumpa og typisk 3 drops og 4 drops og sånn ser det ut til. Så å rifte opp en av de er kanskje ikke så dumt. Bedre det enn Bitter Blossom, som der var med på å drepe oss. Ellers noe kilder til life gain eller noe sånt noe. Tror ikke vi begynner å tulle med Tangle Wire, gjør vi det? Eller å ta inn rødsplashen for Fire Seeden av Fire Eyes. Kanskje Forspike er litt bedre on the play. Vi gir en go. Det var en god draw fra oss også, synes jeg. Mulig at det var Bitter Blossom som var ja, kall det problemet. Jeg
til at motstander skal sideboarde litt lenger enn oss. Fann at han velger å gå mer creature-fokusert, eller enda mer tyngre på burn. Så lenge han ikke går tur i en goblin guide, så er det alltid sin skjønneste orden. Tok sin tid, da. Da var vi i gang. Vi vil gjerne være on the play, og vi vil gjerne ha en tur i en forspike. Jeg tror vi keeper denne her. Motstander er på 6. Blir på 6. Hvis litt å tenke på der også. Her kommer vi. Sitter og ser på noen sånne Talrun, Dark Ritual, små komboer, men det er litt vanskelig å få til med dobbelt blå. Enn så lenge så skal vi bare opprettholde forspiken vår. Så spørs det da, hvor avhengig er hånda hans av den scryen til Magma Jet her nå? Avhengig nok til at vi velger å forspike den. Jeg tror ikke det. Vi lar han scrye. Gikk topp, topp. Så da var det like greit. Chandra tror jeg er verdt en forspike. Nå spiller vi Talrun. Håper vi får lov til å untappe med han, men jeg tviler. Jepp. Det er greit, så lenge kortene treffer creaturene våre i stedet for oss. Nå kan vi delve for Tasigur hvis vi vil det, eller vi kan bare kaste Deep Analysis. Vi kan også rituale ut en Frosty når jeg tenker meg om. Ikke noe land fra han heller. Nei. Men det er jo lovende. Da tror jeg vi bare skal gå for Frosty. Holde den hvite kilden hans nede.
Untapper vi nå med tempo i Manowar, eventuelt Cardro i Deep Analysis. Prøv å straffe manuscrewen hans så hardt som mulig i hvert fall. La oss trekke kort. La oss spille Island. La oss gå til combat. Ikke det, nei. Kanskje han Jeg vet ikke hvordan han skal bli kvitt Frost Titan med Burn her. Han må ha bolt og noe som ser ut som en bolt. Så holder vi bare hvit nede. Så når han treffer landet, så har vi da Manowar. Muligens også Ta'Segur. Jeg har ikke telt etter ennå. Treffer han i hvert fall landet sitt. Ok. Fortsatt ingenting. Skal vi se. Ikke så gira på flashbacken på Deep Analysis bare pga. lifelossen, skal jeg være helt ærlig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skal vi bare gå for Moldrifter og suspend Ancestral, kanskje. Eller kanskje Ta'Segur er bedre for å gi han Da er han død på neste tur. Ja, det er bedre. Slå først i hvert fall. Og tja, litt hipp som happ egentlig. La oss tappe planesen hans, og så må han i så fall paine seg selv på Forge. Så han har noen sånn path-tech fra sideboardet, så er dette tidspunktet for å bruke det. Eller strengt tatt så hadde beginning of combat vært tidspunktet for å bruke det. Nei, vi skulle ikke kaste Moldrifter, vi skulle kaste Ta'Segur. Vi ble enige om at det var bedre. Skal vi se. Jeg syns det er greit å exile Deep Analysis her, ja. Og så ha en Ta'Segur-aktivering opp i stedet. Da mister vi ikke noe liv. Og så trenger vi ikke å suspende Ancestral denne turen, men tar heller bare og aktiverer Ta'Segur. Og så er han død til dette her. Greit nok. Vi berger inn en 2-1 etter å ha drafta et noe medium dekk og mye middelmådig spill. Vi ses igjen for en ny draftvideo neste fredag. God helg.